Gidde å skru av lyset, så jeg kan ta fingerprints. Fy faen, det var loud. Oi. Hunting. Oi. Hvem må gå for? Det er det. Løp. Johnny! Hva går det med på? Spring, Jore! Spring! Nei! Vi kan! Spring! Hun er fortsatt bakom oss! Spring! Spring! Inn på skolen, inn på sal, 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 inn på sal